det är juleskinne. Av Ola. Det är inte ödelagt huset. Det är lys. Det är säkert att jag kör med ödelagt hus i landet. Men jag brukar övervaka för att föra folk som land här. Okej. Okay. Jag vill ha nederst. Alltså, jag vill ha kistor här för att jag måste ha chest i sånt. Jag har bara två. Det är lite blått och sådär, jag har ju fått kust. Det är ett driv. Jag får... Du vet vad den där med juleskunne? Vi såg i lobbyen. Ja. Han är här. Det är helt... Kanske dog ut mig rätt för det där. Jag kommer kraft. Det är aldrig redan den som kör på. Jag kommer kraft för det... Nej, jag kanske bara får fint bomb. Jag var rätt av med fint bomba. Jag har gått en grann 50 meter längre fram. Jag har varit fiskigt om. Jag missar 50 meter. Du får search, men jag vill ha det så inne. Nej, jag är inte våpen. Ska jag vara väck? Jag ska inte ta vapen någon gång. Är vi med dem det är sex. Är du droppar med dem på lustet? Det är folk bakom oss då. Jag tog det där. Du kör till det mitt då. Den är ju uppe. Ja. Det var fint. Det är inte shield. Hitta. Jag får dra till fast. Kan du hjälpa mig lite? Ett rikomment. Kan jag bli lös? Ah, är det så? Kör en person här. Jävla renaste boy. Fy fan. Gå till Roblox i en fucking sodastream. Klick på kuk, suger fan. Kill yourself, hej. Kan jag? Renaste boy. Det är så värst att det är en vän. Det är en person från Afghanistan. Säkert det är en som vän på PS4. Jag streamar en gång. Jag vet inte. Jag blir ringt till mamma. Om kan inte stäna. Hon där är renast på sug. Vad är det för? Jag vet inte. Hej! Jag unga. Jag finner ikke hva man sender.
Det står ikke at det streamer. Du er streamer, ass. Oi, du fikk en dislike. Jeg tror du jeg bryr meg fikk en dislike, Lie. Du, tror du jeg bryr meg fikk en dislike, Lie, vet du det noe spå? I hvert fall med en dislike. Ah, nå fann jeg en. Han er dislike. Like a motherfucking nigga from Afghanistan. Oh ja, det bare triggered det folk som disliker, vet du, så det betyr at den triggered. Han taper sikkert på Fortnite, kommer sikkert på 100 plass. Kjempe ikke lenger. Jeg skal trigger det. Eller, XX. Ja, du lærte å bedrepte LA, bro. Renasbo, jeg har 1100 plus wins. Jeg husker ikke. Tiltet. Hva fjerde vi? Tiltet. Åh, fy faen. Det derfor jeg lærer hva jeg lurer på om han tar å være i tiltet. Hvor mange wins har du, Renas? Jeg har faen med 1000 plus. Du er faen med sikkert 1 plus. Hva da, jeg? Nei, Renas. Jeg har ikke vunnet, oh, ja, han vet sikkert ikke hva Fortnite er, han. Han bare, L.A. Han ser på L.A., men han ser på Call of Duty. Nei, vent, han ser på L.A. Han ser på L.A. Han står på L.A. for lenge siden når han spiller Roblox, sikkert. Nei, du, han ser på L.A. og rundt den. Han tror han er så jævla fin til kjønn, sikkert. Han er på Trump, og fikk ikke den blå pump. Wow. Blå, ja. Jeg så en blå på meg, grønn på der. Så jeg går rett her, for det. Jeg får en grønn på. Han suger så galt at han skriver til dere chatten. Han er så loner at han ikke er langt da. Triggered! Det er plassen her. Nå nice, da. Vi spotter for flere ting, og ja, jeg spiller over dem. Kjenner du noe? Nice. Jeg er rett bak deg, altså. Vent her. Du, den til bak deg, bak deg. Lars, kom hit med en gang i stoffet. Jeg er ikke mer med, ass. Forti. Jeg er ikke mer med, ass. Forte, skyt! Skyt dem, forte! Ja, skyt dem! Åh, ja! Ja, ja. Altså, jorden er vorm, da. Det eneste boy! Fortnite, add meg på PS4, reneste boy, så spiller vi racist. Den fanns det rasist, du. Fy f... Jeg var venn med en på PS4-ferdet, men han har blokket meg bare. Fordi at den suger så galt, at den ikke gikk her og spiller med, og du fikk... Nei, han har vært sjalu på meg, fordi jeg var så god. Killrekorden min er A20. Jeg har ikke 41 wins. Du kan ikke rekke den. Det er faen ikke 40 igjen. Nei, det er ikke 40 igjen. Lyv nå, vet du. Det er det trigger da, ja. Jeg har mer enn 40 igjen wins i neger. Jævla neger afghanistaner. Går det an til å banne folk? Hva sier banne folk for streamen? Er du dum? Jeg er på Fortnite Tracker. Ja, men jeg har haft PC også. Jeg har spillet på PC-en, neger. Nå spiller jeg på PS4 med tastatur og mus. Du, jeg har spillet på PC. Jeg har alltid skulle spille med venner på PS4, neger. Fotballbanen. Den er. Ja. Ikke blokke den, for jeg vil høre hva mye kødder jeg kjenner å skrive.
tränaste mig. Jag har Fortnite tracker. Jag är så god. Är du dum? Jag är Fortnite tracker. Brr. Det är så ich. Du. Det är på PS4. Ja, vi vet det. Ja, men man fastar det är tastatur och mus. I förbundet PS4. Nu kan du fan ha en käft och smitt och tala drit om en steinare. Fan, det är mycket bättre att jag ska fördärde. Dockor, och nu måste sonen köta grus. Det ska fördärde. Som. Och så bara, som. Jag har fan med 20 comments då. Det fan med... Hade rekorden min är sån särsk, alltså 200 comments. Rekorden har så säkert en. Han hever säkert null abonnenter och kommentar på... Han abonnerar säkert på sig själv med sina egna brukare. Han kommentar, han säkert hate. Han kommentar, han säkert hate. Nej, han hever inte comments, vad kan vi göra? Han kommenterar säkert på sin egen stream, bra stream! Ja, på iPaden sin, eller hva forsker han kvinn? Jævla bra streamer han, ass! Fy faen, jeg er god til å streame, ass! Jeg får faktisk en comment! Comment! Drop me, papa! Åh, min comment! Let's go! Du, kan jeg få en shotgun på meg? Jeg bare... Haha, dere homser, kuksuger, homse, og beklager, du sugde faren din sin kuk. Ja, jeg vet, det smaker jævlig god. Du, hør her, jeg kan si det såpass, det smaker faktisk jævla digg. Det går an. Du, jeg suger den pikk. Jeg vil ikke suge din da, så du helt kjent. Hva sant det? Ja, hør ut da, du var rose da. Gammel er du da? Om en reporter hvis du drar på deg. Rena, hvor gammel er du? Sikkert 2? Du, det er ikke rart da han skriver sånn hate comments, fordi at han er så liten. Han har akkurat lært hva hate betyr. Nei, han har akkurat lært seg å skrive. Ja, det skriver sikkert faen også, skal være. Det er ikke PC-er, det er slater. Det er faktisk sånn kjøt. Hæ? Han skrev bare mer sub enn deg. 30 år! Han er 30 år, ja. En 30 år? Dette er mer sub. Hva faen? Ja, jeg er 22, så hold kjeft. Du, Steinar? I'm 21. Du, husker du den der streameren? Du, vi er så populære, vi er til folk som spiller med en streamer. Ja, vi er faktisk så populære at det er shoutout med. Jeg fikk shoutout for han lulle. Du fikk shoutout til mor du, på Facebook. Så... Får du det? Jævla! Jeg kommer, Lars. Omega! Omega, den er piklo! Omega, den er piklo! Lars. Revive, Lars. Jeg har en midkit til Lars. Nei, jeg camper jo da, og jeg bannet seg. Hva er det nå da? Å, for faen, ja, men... Kan du vinne? Kjemmer han. Jeg fann akkurat kjøkken i til huset. Nei, hør du? Hvorfor er det rasist, din renaste boy Fortnite? Hvorfor er du rasist? Dermed da. Åh, nice. Nei, jeg er fortsatt i fight. Åh, unnskyld. Hvorfor er du rasist?
rett i kjørs. Men jeg må gå. Jonas, pass det! Ja, jeg har prøvd med. Ja, jeg der vel. Jeg der vel. Det var akkurat da. Ja, det. Hva skjer med trappen din? Han er trakker han. Ja. Han mest da. Han har touchet han akkurat ikke. Nå skal jeg vite at Steinar er god her. Men den hateren sa akkurat som lærte å skrive for den skrive feil. Den sa, jeg har mer sub. Jeg har fått subs, jeg har subscribers. Så jeg kan skrive. Ok. Så jeg kan skrive nå, og jeg skriver hei, jeg kan spille Fortnite med dere, jeg er nullvis. Å, det er en annen kar. Det er en annen kar? Han skriver at han kan spille med nok, han er nullvis. Det tror jeg mest, ikke? Ikke jeg har. Hva heter den? For det. Crash Pirate, det er Goat. Mitt, jeg skal bare by meg inn en boks, så kan jeg se selv. Spille med dem. What the fuck? Nei, jeg skal faen. Hei, kan jeg spille med dere? Jeg gjør null vins. Add meg, så viser at du suger i spillet. Skal jeg spille med en Kasper i Ada Goat? Ok. Hvis du skriver i chatten hva du heter, så kan jeg sikkert add det. På Epic. Ikke add den på PlayStation Friends, bare add den på Epic Friends. Hvorfor ikke på PS4? Vet ikke. Kom an! Kanskje, hvis han vil... Spille med dem? Han har ikke spille med dem, hæ? Du kan spille med oss. Vent. Altså. Nei. What? Åh, det er renaste boy han vil spille med oss. Drit i det forholde alder, det kommer aldri til å skje. Alder, jeg skal please meg. Please meg, nei, det skjer ikke. It's not gonna happen. Hvorfor ikke man retard som Renas? Jeg er fire som skjer på deg. Det er god. Han jeg skrev navnet sin. I chatten. Kan jeg hette? Det er rart navn da. Jeg skal adde et runde inn. Er det navnet ditt på PlayStation? Jeg må kjøpe for 209. Jeg skal kjøpe barn. Hæ? Jeg skal kjøpe barn. Kan du ta det litt høyere, please? Jeg skal kjøpe brightbomber. Jeg skal kjøpe brightbomber! Ja, jeg har det, men du var lik. Det her er masse høyere. Sniper-rekorden min er 305. Renas sin en. Nei, han har ikke fått sniper i den der. Han er aldri sniper, han så. Det må gå igjen. Please, nei, du eier. Kom, så skrev... Du sier at du eier. Kom da. Renas. Han kjenner trollos da så langt. Vel faen ikke spille. Han sier at... Please meg, du eier. Andersen, jeg eier det. Det er faktisk sant. Det kan jeg være enig med. Anna Steiner eier, og alle de andre, og det. 270 er han som sniper. Å, herregud. Bakom da, husk på. Han har spottet her, så.
Men det är man. Vi kan inte bara oss. Tillbaka. Köpte trollås här. Försökte att vara så jävla mjud. Där har vi minnes till. Nej, vi har en sjö, en sjö. Men vi får med här under sig. Det känns så galet kanske. Så, han äger det. Så där är det. Han äger det akkurat nu. Jag känner mig. Här kan jag inte ta det här. Ah, det var så långt. Vem har på det då? Det är en av de boy invitert med. Han har spammat med. Jag ska spela med dem, din kuk. Shut the fuck up, det är kul. Kasper, ja, här understräck det goat. Okej. Kasper, ja, understräck goat. Jag ska få. Sån är dan. En felles vän kom med det. Inte så att det är den också boy. Vänner. Fan! Det är en felles boy. Boy, det är boy, vad fan? Det är en renaste boy. Det renaste boy är online, han är fortsatt vän med mig. Inställning. Spara, det var. Det är dejlig sexiga boys, come on. Vad är en dejlig stugg kärring från Afghanistan? Det var en, det var det jag tänkte säga. Du är sus som fan. Du är stugg som fan, du kommer från Afghanistan. Du är stugg som fan, du kommer från Afghanistan. Afrikansan, ja. Afrikan. Han är en teknisk sus betyder. Han är en jävla sus. Jag börjar på vad sus betyder då. Sus? Ja, men det är god. Gå ahead, Renas. Renas. Kom igen. Renas, ja, vad heter du? Inte säg hallå någon, men vad heter du? Nej, det var vänta för Renas. Så jag blockerar retail. Jag har fått 44 comments. Kanske jag blir populär. Det kan faktiskt king då. Vi alla digg, visst jag kommer över 100 subs då.
Viking där är en much build by 100. Du kan säga. Så du är akkurat så Avery. Han och så lite som Nick är förlig. Alltså en pro player och så. Ja, det har skjedd vad man får det. Var det så såg någon som får det? Jag är mycket lägga. Jag sökte någon igen. Tjej, hall. Det är lite lånigt. Jag har allt för mycket lägga. Vi spallar med Brun Jönlän, fan. Jag tar inget då. Du vant är det en av oss? Blåbörser. Vant är det en av oss? Just to say. Just a real quick word. I just play with people that's not retards. Det betyder att om du känner retards så spelar vi med det. Det är launchpad. Han är subscribed. Han subbar mig. Hallå, Kasperia, det går. Jag kan spela med dig om du inviterar Renas och du joinar vår lobby. Okej. Launchpad här. Är det launchpad? Ja men i vinden. Han kan luta dogga. Är det dogga? Vad luta dogga? Vad öppnar du då? Granny launch run burst. Blå burst in jag en dogga. Fyra minus. Det får jag på kanalen och försöka mycket så att jag vet att jag kan inte göra det. Jag kan inte göra det så jag är försöka komma på PS4. Men Simon skriver som kommer till Sverige. Nej men jag får inte så själv. Det är gott. Jag kunde på en måte. Han är fått inga abonnenter faktiskt. Kan det? Han är fått... renaste boy. Shout out mig då! Var så snill, jag är lust på subs! Han faktiskt är så mycket pengar han är. Han är lite rap battle version. Nej! Jo, påske. Han är drit. Det är en Fortnite-video. Han är tydligen neger. Ja. Men hvis du skriver sånne dritkommentarer så da, som ikke har sint på det, så har du kjent noe drept i Fortnite, ja. Den tror du var drept også i Fortnite. Stenar. Tror du kanskje du vet hva Irene ser for den? Nei! Hva er sånn som en retard? Nei, fy. Er den sur nå? Nei! Jeg vet ikke, det er en random guy! Du, jeg driver ikke lenge. Den står helt, men det er bare langt til helvete. Hva er pingen din da? 200, 300, noen 200, 100, 99. Ikke takk om sånn, det har vært pingen din da. Nå, pingen min 50, 51, 40, 50, 49, 49, 46, 49, 39, 38, 37, 40, 44, 46. Du, jeg er 66.
sexpengar och det lägger dritgärde. Min hälsa är mellan 50 och 30. Varsågod en hälsa. Min brukar ju mellan 100 och 100 och 40. Nej, 100 och 50. Nej, grej går. Jag är inte lust att lägga grejer. Pingvinen tror att det dryger nu. Pingvinen. What? Ja, ah, där då. Men plötsligt gick upp till 200 så säkert på cykeln efter 40. Eller så kan jag bara bli lockad. Jag lockar på huset. Jag ska bli lockad. Men... Är du sprutig? Han är du bara dritt det, Jonas. Leva. Okay. Live for me. Är det en jag grann i lunchen nu? Men du, så seriöst. Jag kan nästan inte leva här på morgonen. Jag grejer inte gå av oss här. Kom inte han ska dö så länge. Let me die. Ska du spekta ett då? Ja va. Okej, jag får in på. Jag ska prata in på sängen. Var ska du bo? Det bor här. Har du vapen då lite? Ja, jag datten är lärlig att lägga på. Ja, ja. Nu så jävla långt vart då. Det är inte något sägande skuld, jag vill ju vara med. Ja, men det är långt unga för ute ditt. Åh, åh, ja. Jag kan bara krabba in i disken då. Ja, just så kör det bra att luta alla egen sammen. Jag bara krabba in i disken då. Ja, vad var ditt vapen då först? Bombmatta. Kan du blå hund? Nej, han vet inte. Blå tack, blå tack. Ja, blå tack, jag var din. Ja, jag, ja, det är det. Sån då. Snack om blå tack, jag fick blå tack! Lars är långt, ja men är långspel. Kan jag få? Jag kommer inte. I have 999 wood. Jag fan må inte ihop det. Yeah, det var. Yeah, det var. Jag vill tona! Det är personer fram er, det är personer fram er. Spara defaulten, spara defaulten, för den ser lite lugg ut. Okej? Nej, inte spara defaulten. Jag dropp defaulten. Det var en teammate. Det var en teammate som han var enemy. Och Lars du låg. Nej, det var så gott nu, nej. Går jag hata dubbelpunkter till så jävla lite damage. Då gör de du har. Jag ska adda den jävla Kasperera. Kas mitt telefon.
timer ja, da. Da. Kasper. Join oss da. Kasper, ja. Spanner ikke Fortnite. Du må komme på Fortnite. Kom på Fortnite. Han vises ikke her på vannelista min nå. Å, her du Bloodline, du. Mhm. En spanner her, da. Trine. Invite han. Ja, invite han. Invite Erik. Invite Erik. Dalen. Erik Dalen. Ja, det mer av det, Lars. Nei, men jeg vet ikke hvem Erik Dalen på noe kjø. Nei, ikke sikkert vi det. Ja, det hadde jeg. Du ti unna Omega. Private. Prøv å join nå. Du... Så är T-ping, T-ping och unga och unga. Join oss nu, där är vi. Ja, ja, ja. Spillchat då, spillchat, spillchat. Hallå? Lars, jeg rekord. Hvor skal vi være? Fatal, ok. Fatal. Så, Kasper er GOAT. Hva er det du spiller? Fortnite, når begynte du? Jeg spilte litt i season 1, jeg prøvde det en gang i season 1, så slettet jeg Fortnite. Og så egentlig spilte litt grann i season 2, så la det på meg, men da brukte jeg ikke noe penger på det. Og så jeg spilte helt til nå. Ok. Ah, det var du da. Har du seriøst null vinst, da? Jep. Noe som var veldig særlig. Oi, hva er kill-rekorden din? Jeg kommer hjelpe, jeg kommer hjelpe. Nå er ti, er det. Takk. Jeg har min skyldelse. Åh, på det. Lukk av. Her. Jeg lukker den. Skal du ta hjernen? Kom hjelpe. Ja, jeg skal ta noe dobbelt heavy ned. Dobbelt heavy, sånn. Jeg vil prøve dobbelt heavy. Han gjør en pistol, så det tok han fra flokken. Hjelp! Nei, jeg har ikke våpen. Det er bare 6 liter. Hva kan man... Jeg trenger shotgun selv. Kan jeg få shotgun selv? Sorry. Nei. Jeg er så dårlig. Sorry. Hæ?
Nei, det går. Ok, greit. Hva slapper du ut med? Ja, hva er det? Hva slapper du ut med? Jeg er noen som har shotgun shell, så jeg har 5 og 0. Har du shotgun shell, Jonas? Nei. Skal jeg bøtte den bare igjen, eller? Jeg tar en shotgun og... Jeg har 4 kills. Jeg har ikke kill fra jeg har bare burst. Jeg har noen skadet opp en heavy. Sånn her felles dobbelt heavy er dritbra. Jeg vet, det var ikke det. Kan jeg lage shotgun? Ja. Jeg har litt en shotgun med det. Ikke akkurat nå, gutten min. Ser en person i skogen. Litt sånn is. Ja, ja, ja. Han skyter. Det er noe annet, noe annet. Jeg bare har ikke skutt. Jeg bare har ikke skutt. Jeg vil ha shotgun, altså. Jeg trenger shotgun selv. Det er shotgun selv. Ta shotgun. Du, det er en shotgun her, Rotte. Jeg kjører en shotgun, kanskje da? Ja, nice. Jeg er 7 og 5. Jeg trenger. Jeg ble splittet. Ja, nice. Legger ikke en shotgun her, da. Andre som har tenkt å ta medkittet. Nei. Du, det er en blå pump der. Nei, en grønn pump. Ta medkittet, du, Kasper. Eller, ja. Hvor mange shotgun kjenner jeg, da? Jeg har ylla av ylla, og jeg er dobbelt heavy, så jeg trenger den. Hvor mange har du, Lars? Ja, det er sånn du kjels. Ja, det er sånn. 5. Jeg er bare 5. Jeg trenger medium, eller så? Ja, jeg har 133. Jeg droppet litt her. Jeg droppet 31 her. Jeg droppet 31 her. Hvordan er det der? Det der. Pinken min er triogel. Ja, ja. 5 kills. Prøv å slå kill-rekorden min, altså jeg har sånn. Men kjenner du den der hateren? Kasper? Ja. Sorry hvis vi snakket litt rar dialekt. Nei. Det er ikke. Jeg er vant til litt dialekt. Bestemoren min kommer og ansikker fra Troms. Det går der. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Får du den selv, da? Kjent. Jeg er langt unna, jeg er langt unna. Det er sånn du trapp. Hit han, hit han. What? Oi, den. Å, wow. Ja, jeg vil nokka. Den finner ikke meg mest sannsynlig. Ja, den finner meg. Jeg har 6. 4. Wow, dårlig aim. Ok. Jeg klarer det. Oh! Ah, typisk. Da, men det var mange. Kasper, Kasper, spiller du fotball? Ja. Nice. Hva lag går du på? Jeg går på Greaker. Sten, kan du vise alle skinsene dine på streamene etterpå når du gjør? Sikkert. Ah. Vi skal slokke den. Nå skal jeg vente til neste match da, så jeg tror neste match. Jeg har ikke så mange skins egentlig. Hvor mange, hva mange wins tror du Steiner her? Altså, haks, haks og maks. Hva da? Hva mange vins tror du Steinar har fått haks og maks? 46, he. Jeg vet ikke. Veldig mange.
Ja. Så när kommer han? Jag tror jag har sån 57. 57, ja. Ja. Men ja, jag har vunnit. Jag har vunnit många på PC. Jag har vunnit sån 60 på PC. Jag vet inte, det går inte an. På PC? För att du är 57 vins. Ja, men jag har vunnit på PC. Ja, jag tror inte att du är på PC. Jag tog med bara solo wins. Och det är 4 på PC. Åh, nej. Jag syns inte. Vad är vapen? Ja. Nu kan jag se vapen. Bättre spring. Jag tog en. Har jag fått en vapen? Helt fullt av mängd. Nice. Se, Jonas, det ser vi. Nu ska jag... Jonas, det ser vi. Nu ska jag snipe. Vad är matur? Är det något som fanns? Nå syns du Martin snart. Ja. Han ska kasta ned. Den kan ha en diskotin. Bara rätt om det. Det var ju bäst. Kan du komma ut? Det är han kallar. Ja, jag kommer, jag kommer. Random shot. Jag har bara en shotgun. Åh, jag har varit att hitta någon annan. Jag har bara en shotgun. Kommer shotgun se du nu? Jag har inte shotgun. Nice, Kasper. Tack. Du blir stressad av blå pump. Ja, jag har lyst på. Ja, det är personen här. Fan, vi gillar för att komma. Jag har shotgun. Nu, så var jag mot dig. Nej! Nej, det är snart för skjuta. Knockan. Knockan till. Lars, du grejer, jag vill riva med. Jag köpte ju bara det. Nice, ja. Kan jag... Ja, jag har kört upp. Han har fått launchpadder. Nej. Han har launchpadder till mig. Förlåt. Men Lars, kom igen. Jag droppade. Åh, nice då. Kan jag få chocken? Jag är 21. Jag har 4. Här. Kan jag få in? Jag har bara skott. Han... Jag ska egentligen ta andra men samlas. Who cares? Jag Jonas, kan jag ha den? Vadå? Lars! Jag har semi och den här. Lars, har inte du chugg då? Vill du ha semi-auto? Nej, jag har fått... Jonas. Ja, men kan inte jag få chuggen, Jonas? Jag är min rival då, så får du bandasja. Jag tog den inte. Det ligger fortsatt att... Här är bandasja. Jag gav bort den till andra. Jag prövde inte det här med sikte. Och så tog jag andra upp den. Ja. Så shotgun jag. Jeg vil se meg og scope de har. Ta noe der, få shotgun. Hva er den som har den her da? Ja, jeg har den. Kan jeg få shotgun skudd? Ja, så klart jeg har 4. Jeg har ikke noen andre shotgun, så slik jeg. Tusen takk. I like this door. Ja, nå er det ganske gøy. Men det er snillere å rene oss, i hvert fall. Det er en... Jeg tror at det er en shotgun. Jeg tror at det er en pump. Hvor mye shotgun-skudd er du, Stenner? Jeg har 22-24. Kan jeg få en? Det er... Ta der. Det er shotgun-skudd her.
Det er den som er på dag 3 her, Jonas. Den her. Ah, nice da. Oi, 5 kills. Kan jeg få medkitten? Ja, medkitten, ja. Kan jeg ta den? Jeg håper så går det for i alle har tilgang da. Har tilgang for meg over 10. Lightbullet, jeg droppet 108 her. Nice da. Hva er det om? Oi, killgame, men jeg kommer til å gå over. Du 21 S54, ja, kan det er ikke shotgun skulle jeg gatt til deg, kan jeg ikke få den tilbake? For da får jeg fullt, ja, fullt magasin. Det er Jonas. Du skal være light. Kasper, ja, jeg er greit at jeg kaller deg Kasper. Ja, så klart jeg heter jo. Ah, ok. Jeg heter Steinar og E21S54 heter Jonas, og han gul heter Lars. Så bare kall oss det, du. Ok, jeg kommer mest sikkert til å huske det. Hva er det? Jeg bruker laptop selv. Er det noen som vil ha en EA? Oi, jeg trenger den. Det er personen her med meg, det er personen her med meg. Nei, jeg trenger ikke den der. Hjelp meg, det er personen her, jeg får ikke den der. Sorry, åra, mitt kill, det er der. Jesus, fikk en mat. Er det low? Sorry. Pass det. Kan jeg få skaren der? Jeg gir ikke å ta skaren, eller kan du andre ta? Jeg tar den. Ok. Jonas, jeg har skild. Pass det. Faen, det er det da. Så du kill, så jævlig. Det kan jeg. Jeg er bullets. Jeg er 73, jeg spritter mer. Er det noen som trenger noe bullets? Å, shit, jeg blir skyta mot is. Jeg ser personen der. Ja, det er der. Å, shit, en titt bort på fjellet. Det er bakom alt. Shit, jeg ser han. Du, jeg har launchpad. Ja. Nice. Ok, ja, det skal jeg. Etter en runde så skal jeg gå også og spille med andre, hvis jeg gjør. Å, medkit. Ja, det er helt greit. Du, jeg har 5 minishields og har en launchpad. Kan ikke du ta deg med, Kasper? Hva sa du? Hvem snakker du med? Nei, hva faen? Shit, kom nå! Vil du spille Fortnite? Ah, ja. Fan, Liv! Spannet mitt vil jeg ikke bygge det. Kasper? Ja? Skal jeg pappaen din var på høst? Ja, og begge brødene mine. Han fikk jo en gingser fra meg, når jeg hadde noen gjort av deg. Hva sa du? Hvor mange gingser? Null. Jeg vet. Steinar, vis lokken din. Lokken min? Skal jeg vise lokken min? Ok. Jeg er på streamen. Nå. Vil dere ha det? Ja, ha det. Ha det. Gruppekatt. Du, med meg så vil jeg ikke bye på slutten. Så ja. Det er bare ett skin, så
Er det bare ett favorite skins, eller? Nei, det er bare det jeg marka. Ja. Hva faen? Riktig, jeg kan dere! Lokken din er nice, da. Men det var en som likte den karen der. Nei, jeg likte nå. Han var jævla snill. Yeah. I like that dude. Men hvis dere finner heavy shotgun, kan jeg få den da? Så jeg har heavy shotgun egentlig. Spørs. Hvis jeg har en blå pump, og gi dere. Eller en blå tack. Ja, hvis det er blå tack, så greit, men ikke pump. Jeg ser en blå pumpånne og en grønn takk. Da kan... Ja vel. Men det jeg skal... Nei, jeg får det ikke. Hall. Ok, Jonas. Jeg skal opp en tur etter med rundt. Ok, Jonas, men... nei, jeg vil ikke det, men jeg liker ikke pump. Jeg bare bytter mot pumpen, så ikke shotgun. Og Steiner er ganske løs på den. Så går det fint. Jeg vet ikke det. Skal du høre den? Vi fer med min jammen salty. Men jeg fikk 8 kills. Ja, det er lenge siden. Nei. Hæ? Jeg fikk 8 kills i dag, gamer. Hva er det, da? Hva er det lenge siden, eller? Lenge siden, du vet ikke mye, men... Åja. Åja, lang. Så legger jeg seg. Er det greit til å live, please? Ja, vel. Du legger så jævlig galt. Okay. Jeg live. Hvorfor da? For det legger inn i hele tiden, og så skal du på skapen til så langt. Og så skal du på. Jeg skal opp en tur. Men jeg liker bare å lage meg dø, for det er viktig. Grønn, takk og blå, ikke? Nei! Grå! Jeg vil ha minuser. Ja, men det er pissåpende, jo. Jo, det er jo. En taktikolast, takk. Kan jeg få taktikolen der, og du får noen pumpen der? Nei, jeg vil ha taktikolen. Det er et pumpen, da. Jeg vil ha kjøsten der. Ja, det legger en takk. Minus, det. Ja, jeg kan gjøre den. Ja, vi har noen deal. Faen da. Det... Skar! Dere? Ja. Jeg skal ut den til dere, så jeg er ikke sikker det kommer inn hjert meg en gang. Den livet er gruppa. Nei, jeg orker ikke. Jeg kommer inn. Hold it. Hold. Jeg tror det var personen her. Ja, det var det, men det er breakouts. Du! Kalvi, har du trygg? Hæ? Oh yeah!
Bäst är hunting av bolt. Bolt. Eller chestnut. Give me this chest, bro. Det spørs litt da, og hva folk er liksom med sånn pika så vidt, så er det best med bolten eller sånn. Ja, men hvis, det, hvis du skal gå en pik, så er det best med, faen da, så er det best med 20. Nice! Da han. En minutt han. Jeg vil ha luta, ass. Du får lilla skaren min. Nei, men du kan lilla skaren. Ok, gutt. Du sprang over lute til han der jeg dropp, så da springer jeg over lute til han der du dropp. Haha! To kills, du er... Jeg har egentlig to kills, han der siste inn der gjorde fette lov. Det er et kjøy. Du kan jo spørre meg. Nei. Jeg kan carry på norsken, jeg sier jeg carry meds. Så, hva så går det an? Dårlig, jeg tror du stjal killet mitt. GG, bro. AR bullets, har du? Takk, det er skyldig. Det er 84. Ok, jeg er 239. Hjelp litt da. Jo. Faen da. Dropp! Spikaks brukar du? Nå er Spectralax. Det er lollipopper. Æsj. Jeg brukar den jette bright one, men jeg brukar rainbow. Jeg brukar all rainbow. Brukar bright bag. Bright bomber. Men du, hvis det var noe legendary, så er det rainbow. Det var jævlig mye metal. Jeg vet. Jeg vet. Jeg vet. Ja, jeg vet. Streamer du fortsatt? Ja. Skal vi gå på Dusty? Ja. Ja. Du luta den här de grå in, jag luta den här rävin. Okej. Okay. Hemme. Det är ju bra ut, men det hemme får vi ju ihop. Där. Nu. Det er egentlig jævlig gitt. Nei, du er skånd. Åja. Hva? Sånn var jeg en... Yes, sånn var jeg akkurat meg. Jeg tror det var jeg cirka... Du, 10 så skal jeg. Jeg får ikke bort markeren der. Jeg kan få ikke bort marken med en gang. Vet det. Hva er best å ha enda? Skal.
Jag har sån här burst av. Ja, alla är lika bagge. Åh, Aros. Be like ninja because I wanna be the very best Pokemon. Mm-hmm. När du ska skita i basen så blir jag aldrig jävlig. Ja. Men jag bryr mig. Men hvis det finner en blå jar och en blå burst så tar det blå jar. Jag likar bara burst då. Men jag likar bättre jar i sån situation. Nå det burst mye, altså mye, bedre i bildet, right? Nei, eller noen tamper som stemmer. Nå det. Mm-hmm. Hvor mye matter har det? 510, 6, 4, 100. Åtta frå. Ser han här? Nu ska vi bli jävligt långt hem. Ha? Han är så pekestilt. Knocka han, knocka han. Vi pushar, vi pushar. Hitta han igen, han är no shield. Nu drar han. Kör han lite på njös, det är den gör du. Drappen. Han har inte pushat sig. Åh, så satt du ut en random tropplik. No shield, jeg har vært lukket til den andre. Men så blir det skuddet på den her. Hjelp med Lars! Han er et fett, lo! Ja. Det var noe som skrev på noe annet. Men jeg skal ikke kjøpe. Du, vi har vært skuddet på tre kanter, så er det. Mhm. Åh, oh, ja. Jag kickar nu alltså. Vill du ha en brusbox? Lars! Vi er gruppe offentlig, så kan jeg invitere Lars Martin. Ja, men jeg er gruppe offentlig, så kan jeg invitere. Så er det grense for antall spillere 4. Bum, bum,
bam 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 bam. Spiller sjølken om å være med. I wanna get some wins in. Lars Morten, du må joine meg, din negerunge. Joine meg, og joine meg, din negerunge. Du en negerunge fra Afghanistan. Negerunge fra Afghanistan. Jeg bryr meg faen putt, det er ingen som ser på. Real enough, are you? Nigga wiggle nigga. Hvordan? Tilted. When you wiggle with a nigga, he got a cancer. I got no. When you wiggle with a ninja, he's gonna beat ya. Okay. When you wiggle with a ninja, he's gonna beat ya with the fucking nigga. Gaming store. Ja. Og det jævla dick. Gaming store, ja. Hva er det sånn? Det er ikke gaming-stol. Det er kontor-stol. De kan være en stor stær. Til L-house. Han for shotgun, ja. Ja, men du, jeg fikk inn en 360 før, jeg. Du så det, ja. Ja, du gjorde det, ja. I'm gonna fuck them all with a 360, no scope of. Du må ha en YouTube-kanal, det vil legge clips og jævlig klikk. Pause. Jeg låner en video. Fann, katten ut. Da var det tuffa. Du, så jeg vet ikke jeg er feil på å skjønne på katten. Hå? Din drøg ut. Din drøg ut. Men du driver igjen, så jeg velger seg bare på Louise. Men du driver seg bare på Tommy. Det er lengre på sånne jævla her. Du kan få en fullfight inn her da. Åh,
Åh, det er oppe her, ja. Åh, det er fast på deg! Ah! Shit, han føten, så lov av. Jevne. I'm gonna hide in here because I'm a fucking gangster. Hush, pissy. Hello. Go ask hunting a bolt, sand hunting. Jag ska koncentrera mig, för det är inte katt då. Där B. Skaffa liv, var du? Jo, men du er. Skal jeg prøve å join Jonas? For de kan kanskje spille mye om Jonas. Men ikke at den er mye spørre, så bruker han å ha en skin, selv. Så jeg bare gjuter meg for min. Men jeg hentet tastaturet til Håkon og prøver det, tror jeg. Du er bare inne på det. Ja, vi. Du er... Er du Håkon som har tastaturet? Nei. Hører du lyden? Det er en digg lyd. Prøv musa. Nei, jeg bør mus. Jeg må kjøpe mus. Bare ringe til mamma og sier det. Ringe til mor du sier hva? At jeg låner Håkon sitt tastatur, for jeg fikk lyst til å prøve det. Jeg vil skar igjen i lobbyen. Huh. I'm gonna fuck them all! Men hva skal du si? Ja, bruker du PC-kjøringen din? Ja. Hva er det?
en plass i verden. Du skal hjelpe PC. Tintel? Vet du. Sikkert. Men når jeg skal begynne på PC, skal du spørre noe, hvis det ferdig. Jeg vet ikke alt det. Jeg kommer til å spørre på PC, tror jeg. Jeg vil ikke med skinsa min. Du vil ikke med skinsa igjen? Ja. Du kan overføre PC-innbrukeren din til... Ja, jeg har prøvd det, men det gikk ikke. Hallo? Hei. Hør ut tastaturet mitt, jeg prøvde håpen sitt. Ja, litt. No. Hallo. Så du ikke kan ikke join noe for deg litt. Det er sånn at du er mye problemer. Nei, hun bare spekka. Hun bare spekka. Linje. Men du, jeg fikk en 360 no-scope med hunting. Sant, Lars? Mhm. Akkurat der. Nice da. Der er hunting jeg har bolt. Han, jeg liker han kanskje litt bedre, fordi at du kan lene, altså, snil. Jeg vet ikke hva du kaller det. Ghostpeaking heter det. Sneakpeak! Sneakpeak! Ja. Det heter Ghostpeak. Ghostpeaking. Det er Ghostpeak. Ja. Liker at faren hans Kasper spiller Fortnite. Det er fart i hjulet nå, bra bub! Ja, jeg vet det. Det er en smart trapsbox. Det er aldri å begynne for denne her, da. Støtte deg i default. Glem å prøve å gjøre default challenge. Og så bare camp i treet, vi kan kødde ut det. Så vi gjør en gang, så vann vi. Ja, det er det jeg vil. Litt sånn. Kødde. Og kødde. Jeg har litt lyst til å spille vanlig og vin, da. Ja, men hvis du kødde, så kan. Der. Vi har en challenge. Jeg og Jonas skal bare distrakte, så vi prøver. Nei, dere to mot meg, om vi ikke får mest kills. Ja, men nei, vi kan invite den der devem. Den der dritkokaren, altså. Ja. Kan jeg se? Det er det jeg tenker på. Ja, dæven! Men han sier jeg skal bare blande noen skåds med. Jeg vet han da. Han er ikke noe kjære god. Åh! Er ikke det typisk? At du skal camp der? Han kjemper ikke en hogg, altså, nesten sånn. Ja, men han har kampet der tiden her. Ja, da ser du digg sånn. Ja. Jeg tror ikke jeg har lyst til å join. Hva for da? Hva vet jeg. Jeg har ikke vært den to ganger. Invitere Bloodline.
snakker som jeg er noe nå. Ehe! Øyvind Messi! Nei, Messi Øyvind. Ja, det er jeg, ja. Nei, vent da. Hva er det med default? De. Nei, nei. Jeg vil ikke. Jeg håper ikke. Men jeg og Lars skal ta en kødrunde. Nei, men dere har gått med igjen til rommet til å få meg skills, da du kan hjelpe hvordan jeg gjør. Ok. Tournament, one versus one versus one. Bare at vi kan hjelpe hverandre. Blir du på med? Tournament, bare at vi får skal lage på noen plass. Ja. Vi myter ikke hverandre, da. Skal vi myte hverandre? Nei. Skal vi lage på noen plass, eller ikke? Ikke. Så hjelper vi hverandre hvis vi myter hverandre. Jeg vet hva jeg skal. Jeg har mest ikke lyst til å... Jeg er så mye legg at jeg ikke har lyst til å spille Fortnite etter hele. Kosta. Jeg kan ikke spille. Skift internett da. Jeg har bare litt. Jeg bare kan ikke. Livet. Tilta da, Sar. Ok. Duo-skåd i Tilta. Det er ikke så mye skåd som føles Tilta, det har jeg. Ja, jeg vet ikke. Husker du når du sprang ut tabbe, Lars? Dom, altså. Det er en drømte her, ass. Det er mange jeg tenker å gi. Så du noen? Jeg så ikke noen slag nede. Den har opp der. Så galt. Så galt, det var en low ranger. Nå er det ingen som er en trømme her. Hvor er den da? Så jeg tror det var en person som landet i Tilted, i lag med oss. Nei, det er skytting. Å, herre. Ja, men kan jeg gå til en tegn hvert du vil du skytte, Lars? Nei, den kan man gå. Ja, ja, du vet aldri om det er en bitard. Det er egentlig ikke så krut da, jeg driver å leke seg på å skyte. Godt, takk. Ok, takk eller pump, guys? Takk. Pump. Nei, takk med det. Hadde spørst da, om jeg finner en grå takk og en blå pump. Da tenker jeg pump. Og takken. Jeg bare spiller en solo. Sjekk hvordan dette er. Hør, det er personen med meg. Personen med meg. Det er low range, run 3 setups.
Nok han til? This is my way. Oh, bolt, yes. Bolt. Wait, carry chuggen der. Det bare mulighet her. Har vi mye mat? Ikke mye noe, da, Henger. Fy faen! Hjelp meg, Lars! Hjelp meg? Men hva faen? Det var det jeg fikk. Ok, det var det med en pøl. Sander fikk en ny sniper-rekord. Fordi jeg spiller for ikke, på PC-en hans for ikke så lenge siden. Jeg sniper han med semi 220. Du, Alhaj. Hva lenge snøyp? Hva lenge snøyp er noe? Med semi. 250 nå. 220, tror jeg. Og den jeg fikk på PC. Men jeg vet ikke hva sikkert snøypen min. Det var bare Xbox-nøyen, ass. Nei, det ikke det lenger nå. Ikke, norske. Det var at på konsol, det var sniper only. Spillet jeg det, vet du? Herregud, det var clean snipe. Jeg fikk headshot da. Det et... Bolt! Jævlig da! Det moderne huset. Sent. Og så... Var det så sikk. Og så jeg han som gikk for fra meteoren til det store huset. Så tenkte jeg at jeg kan kjente gategangen til huset her. Så skjøt jeg, så jeg bare random skjøt. Og så kom skuddet bakom lykkjøya, for det så jeg ikke der. Og så plutselig fikk jeg headshot. Jeg bare like, åh, for lama, yay! Bare liv. Jeg skal late seg nu, bare spørre du og dere. Hva så internett da nå? 3, 4, 5. Ikke så bra egentlig, men... Hva er pingen din? Noen 400. Det sto at det var bra. Men det var ikke mye på egentlig. Det sto... den er fantastisk! 200, hva faen? 200. Hva lenge snøyper noe for hunting? Hva sikkert snøyper noe for oss? Det sa han akkurat. Ja, men du sa henne. Hallo? Jeg hadde egentlig ikke fått noe sikkert snøyp. Jeg bare slett fra denne her, så jeg fikk noe da. Jeg var litt sikk. Jeg mener... Hell, det var noe du skulle opp med crossbow, da. Pleasant. Du husker noe du skulle opp med crossbow, ja, Jonas? Ja. Godt. Mine kanskje... hunting. Altså, launchpadet. Som jeg kjenner nærmere. Vanson, kanskje... vil jeg med, tror jeg med. Så kunne launchpadet. No scope, så skal jeg med, så hit jeg, så skulle vi lenge runde, så jeg vil snakke om hunting, så fikk jeg en ting. Hva er han her? Så, hør du? Hva er han? Jeg måtte tørre med pappa. Hva er han? Long Ranger. Du måske ikke på. Hva du sa at du har no-scopet med deg med låst av deg? Ja, bare at jeg hittet den. Jeg vet ikke hva dukket jeg var. Ja, men så skal jeg holde litt lenger selv i minuten.
Så var det litt lenger, så 11 minutter. Med AR. All det, det er ikke mest å gjøre. Det var nesten ikke mye hit av denne legen. Det var ikke mye på. Men det er faktisk sant. Du skulle streame, og så mange sier jeg, så kan jeg meg klippe. Jeg hiver på den. Nei, men det står av det. Nei, men bom. Shotta når jeg skal hjelpe meg. Det var på 50-50. Du synes at du må spille spille det. Ja, jeg spiller den hjemme. Kanskje når jeg spiller den, og vi gøy å spille den, og det er litt sikkert. Egentlig så får du aldri ha en kill game på 50-50, egentlig. Gjerne. Jeg får mer ha en kill game på Wanda Squads og Duos. Ja. Han gjør det lov. Det var ikke kommet, ja. Takk han. Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg. Skal vi snakke med deg? Jævla Dr. Lupo. Du, jeg har lyst til å komme igjen. One vs. One, og være default, og, være, og prøve å være dritgære du. Du kan ta noen nygen, du, hvis du vil. Dark. Ta koda, sånn til kaffe her. Kaffe da. Terminals go bear. Ja, ta den, du. Nei, da, skal du tas. Tomte så lett enn folk har vinn. Seriøst. Dekka oss. Ja. Men det bare går til stormen, plutselig. Det var med Tihu. Du. I dag så har du fått motorsvaga inn, jo. Ja, jeg fikk det, ja. Motorsvag? Ja, ny våpen. Vent, er motorsvaga et nytt våpen? Ja. Visste du ikke det? Nei. Når den kom ut? Tror du kanskje når du var på veien? Nei, så var det godt veldig, husker jeg ikke. Det var ikke rart at de ikke ventet. Nei. Den er jævlig rare, da. Ja, jeg har aldri fått den. Det er personen her, det er personen her. De er jævlig oppe, da, egentlig. Hvor er det damage, da? Igjen. Skal du bare prøve? Kanskje du kommer veldig nært. Faen, da. Herregud. Du spring inn, du, og bare beiler mens jeg er på å hjelpe. Sorry. Den der. Den der med motorsaga, det var kudd, altså. Ok. Vi sa det til Jesper. Vi tror det var kudd, men... Har du fått nye farger og rev? Ja, og så ble jeg... Nei. Og så sa vi at du kan kaste big shield på folk, så tek dem. Ja, men det er sånn, hva du sa? Der. Hva er det du gjør? Kom borti. Kan du bare leave, Jonas? Du. Vent, jeg skal gå, jeg skal gjøre en ting nå. Vi sa til deg, du skal kaste flasker på folk. Så dør de, så er vi til Knut. Høy, Knut, han sa, jeg har sitt myf, han har tre personer med, og sånn, han ble ett kast, sånn. Knut. Det er Vesten, da. Vesten, vet du ikke det? Ja. Det var den Vesten. Å nei, det var... Jeg prøvde å være så gære noob. Jeg gikk rundt med pika som jeg hogget gras og... Nå, Jonas, jeg er jo det så kødde jeg Knut, men så trygde jeg på det, så bare... Ja, det er helt sånn, og så tenker jeg du bærer med Knut, liksom.
Men det var oppe på yta nå, det så travelt det, altså. Så join du party? Ja, det var ikke meningen. Ok, at pappa kom. Men jeg tror jeg bare livet er, så kommer... Ja. Skåd opp til det der? Nei. Jeg bare livet er gruppa. Ja. Ok. Skal jeg prøve å spille en sånn ikon? Skal jeg prøve å spille en sånn ikon? Skal jeg sette deg i fanget? Skal jeg prøve? Jeg skal prøve. Skjønner du? Faen, det er ekkelt. Skal jeg prøve? Prøve noe litt nå, bare for å kjenne hva jeg sier. Hva gjorde det? Nei, men det var jævlig stor stol. Er det bra? Fint ord. Skal vi prøve å spille nå? Tornament, det måtte vi du oss. Ok, da var det... Løkke. Sånn. Hvis det er tornament, så spiller jeg ikke med tosser i fanget. Gjør du det, sær? Nei. Nei, la meg se huset her nå. Nå kommer Rivar. Vent, ja. Because they suck at I wiggle like Weedle. Dun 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 dun. Har du hva sa? Det er vannpikker, og det er pikker. Nei, så gikk vi forbi bygningen min.
Nei, jeg kan ikke bytte noe. Jeg kan ikke. Bare slå på streamen min. Og så litt blåsning på. Nei, på min. Oi, større hånd i det. Skal på share play da. Ja. Kan ikke bruke denne funksjonen mens du kringkast spiller. Ja, fuck that. Drit i kringkast.